Sukseksjon, det betegnelsen på endring i et art- eller plantesamfunn over tid. Vi har nå tenkt å fokusere på sukseksjonsfasene i et hogstfelt. Det forskjellige faser i sukseksjon. Den første fasen skjer rett etter en drastisk endring som skogbrann, hogst og liknande. Ser du stubber etter hogsten, generelt lite plantevekst som i tre. Her ser vi da et typisk eksempel på den andre fasen, også kalt konsolideringsfase. Du ser her at det begynner å vekse opp litt forskjellige plantevekster. Ser litt bjørk her og litt små furu og gran innimellom. Veldig typisk tidlig i konsolideringsfasen. Her har vi da et prakteksempel på konsolideringsfasen. Blandingsskog, både bjørk og furu. Det er helt typisk for konsolideringsfasen at det vekser opp to forskjellige arter med hverandre i samme skog. Dette gjør også at dyreriket, artsmangfoldet i denne her fine blandingsskogen her, det blir også rikt. Dess flere planter, dess flere dyrearter. Vi befinner oss nå inne i selve klimaksfasen, den siste fasen i sukseksjonene. Her er det granskog som dominerer. Og som i resten av Norge, så er det oftest granskog som dominerer i klimaksfasen. Da kommer rett og slett av at i Norge så er det gran som er mest tilpasset dette miljøet vi lever i. Siden vi nå er i klimaksfasen, og det er gran som dominerer, så kommer det derfor til å bli svært liten tilvekst av nye planter, siden granet skygger for sollys. Det finnes to typer sukseksjoner. Den ene heter primærsukseksjon, og da er når planter slår rot på et ubevokst område, som for eksempel der en isbre akkurat har trukket seg tilbake, og det ikke er noe liv. Sekundærsukseksjon er når nye planter slår rot på et område der det har vært en katastrofe som skogbrann, eller et inngrep som hogst, for eksempel.